Da I tillegg til å jobbe på Realfagsbiblioteket, så jeg også en vårdende biolog, eller jeg prøver I hvert fall å bli det. Så først så vil jeg gjerne takke for muligheten til å komme og prate for dere om et tema som jeg ikke kan så veldig mye om, men som jeg veldig nysgjerrig på. Nemlig dette med skogen og stillhet. Det stillhet I skogen? Kommuniserer trær? Kan de snakke med hverandre? Dette det tema jeg skal grave meg inn I løpet av mine 6 minutter og et eller annet sekunder. Nå jo dette et ganske kontroversielt tema med mange ulike synspunkter, så dermed jo dette her en litt skummel forsamling å holde et sånt tema for. Så dermed vil jeg først legge opp til hvorfor jeg havnet innenfor dette litt sånn tilfeldige sporet. Og det hele startet forrige semester, hvor jeg tok et fag I realfagsformidling, som en utrolig viktig egenskap å ha når du jobber med realfag generelt. Og der fikk jeg oppgave å skrive et essay. Så hva det jeg da egentlig interesserer meg I? Hva det jeg undrer over? Et essay skal bygges opp på undring. Hva det jeg lurer på? Hva det jeg som biolog lurer på? Jeg landet I hvert fall på disse tre spørsmålene, som går på om planter kan føle, tenke eller snakke. Og da gjorde jeg som alle andre studenter gjør når de møter spørsmål. Jeg googlet det. Og når du googler dette, så det ganske mye rart som dukker opp. Det aller meste kan egentlig oppsummeres med dette. Med at planter og dyr det samme. De føler det samme. En plante hører det når den blir spist. En plante kjenner det når den blir røsket opp av jorda. Kildekritikk, også en viktig egenskap å ha når du jobber med biologi. Så når jeg da jobbet meg inn I alle disse treffene som jeg fikk på Google, så møtte jeg på denne karen, Clive Baxter. Han er en CIA-polygraf som på 1960-tallet koblet en løgndetektortest opp mot sin potteplante på kontoret, og så visualiserte han at denne planten sto I brann. Det han da endte opp med var at han fikk utslag på polygrafen. Han konkluderte jo naturligvis med at planter de kan lese tanker. Også kanskje et litt vaklende grunnlag å bygge opp et essay på. Så jeg gikk enda litt lenger tilbake igjen, og møtte på da Darwin selv. Han mest kjent for andre teorier, men har også denne rothjernehypotesen, som går på at hver rotspiss fungerer litt som hjernen til et mindre komplisert dyr, og sammen så det da en kollektiv hjerne. Så dette tok jeg med meg videre inn I dette studiet, som jeg da vil kalle det. Altså at det her magien skjer. Det her mulighetsrommet for kommunikasjon Så hvis en plante kan kommunisere, så det altså røttene vi må gå til. Nå har vi jo hørt en del om det allerede fra Håvard tidligere I dag, om det med røtter og dens kommunikasjon mellom planter gjennom dette soppnettverket. Og det mye forskning på sopp og den symbiosen som mellom trær og sopp. Det mye forskning på det, både når det gjelder signaler, når det gjelder samarbeid, når det gjelder direkte kommunikasjon. Så da tenkte jeg at okay, hvis vi tar et steg tilbake igjen, ser på skogen som en helhet. Hva det vi kan trekke ut av dette? Jo, trær de kommuniserer. De samarbeider, som vi har hørt tidligere, de kan sende næringsstoffer fra et tre til et annet, både på innenfor samme art, men også da på tvers av artene. At et tre som har mye fotosyntese tidligere på våren, kan dele fotosynteseprodukter med trær som igjen da har fotosyntese, eller har optimal fotosyntese litt senere på våren. Og I løpet av liksom, denne undersøkelsen av trær og kommunikasjon, så leste jeg om en dame som tok det hele litt lenger. Susan Simard, hun har forsket på trær og det og mulighetene de har for å være alturistiske. Og da mener jeg I form av at de kjenner igjen nær familie, og da tenker jeg ikke på filogenetisk familie, men familie sånn som vi tenker det. At et mortre, som hun kaller det, sender karbohydrater til ditt avkom. Det hun testet da med å sende radioaktivt C14 fra mortreet, og så måle det igjen da hos disse barntrærene som I umiddelbar nærhet, men ikke hos de andre trærne I umiddelbar nærhet, som mindre genetisk beslektet med henne. Hun ikke alene. Det Susan Dudley. Hun har forsket litt på strandreddik.
Hvis de to individer som nært beslektet plantet sammen, så har de en mye mindre aggressiv rotvekst enn hvis det to individer som ikke så nært beslektet. Da vil konkurransen mellom de to være mye større. Det hele bygger jo på dette nettverket, som vi allerede har hørt litt om. Og det jo, hvis man ser på alle disse koblingene sammen som ett, måler de opp og tegner de opp, så vil man kanskje kunne ende opp, eller man vil kunne ende opp med et resultat som ser ut som dette, som igjen ligner på ganske mye vi har sett før. Både vår egen hjerne, hvor koblingene går på kryss og tvers, men også vårt eget internett, hvordan internett bygd opp. Og det har jo da lagt grunnlaget for et nytt begrep innenfor biologien, som også har blitt løftet i dag, nemlig World Wide Web. Og til og med et forskningsprosjekt her på UiO, på Institutt for informatikk, har tatt for seg dette her. Hvor de skal forsøke å utvikle teknologi som muliggjør at mennesker faktisk kan knytte seg på dette nettverket, enten via soppnettverket eller med sensorer direkte på plantene. Jeg mener jo selv at de har nok behov for en biolog eller to, for det høres jo litt mer ut som fiction and science. Men det minner jo om Avatar, som kom her for en del år siden, om at man sender signaler rundt i et stort nettverk, og at alt liksom hører sammen. Så hvis man da tar dette her et stort skritt ut, og ser på det i en større sammenheng, hvilke konsekvenser, hvis noe av dette riktig, hvilke konsekvenser vil det ha for naturforvaltningen, for skogbruket, for viktigheten av vern, av spesielt av urskog som står uberørt? Dette her kan jo ha enorme konsekvenser for det samfunnet vi lever i dag, og hvordan vi forvalter. Det hele kulminerte i et essay som ble publisert i Aftenposten rett før sommeren, som jeg syntes det var veldig spennende å skrive, og det var rundt 20 000 mennesker som syntes det var spennende å lese det. Og selv om dere kanskje ikke har lært noe nytt nå, så håper jeg at dere også sitter med noe av den undringen som jeg satt med i forkant, og kanskje dere også da vil på et eller annet tidspunkt gå hjem og google, altså alle disse spørsmålene som jeg i forkant googlet. Tusen takk!